Nei, ja da! Da var gutta på plass igjen i møkkværet. Det jo ikke akkurat. Nei, det kunne vært, vet du. Kjent på den temperaturen, nå har jeg nesten 10 varmegrader. Det helt... Og se her da, skal vi se. Måkene er med. Det bra med måker i dag, Torsen, til å være på denne tida av året. Ja, de har jo kastet et brød der. Ja. Ja da, nei, men det er vel bare å ønske en riktig, fortsatt en riktig god helg. Ja. God helg, folken. Snart kommer jula. Er det ikke noe snille? Ja, vi er altså snille, vi da. Ja, vi gjør ikke noe gære. Ikke så mye, da. Du faktisk kom til å havne noe under juletreet, for jeg har ikke vært pågjerne. Det blir ikke et hav, men... Nei. Sånn er det. Nei, men folkens, ha en fredelig helg rett før jula, så prekast vi. Fint!